I dag så har de fått beskjed om å ta med noe de ikke fortjener. Det ser jo ut som det en dingsboms I nærheten av Espen der som vi kan avduke med en gang. Espen, du kan få lov å begynne. Hva du ikke fortjener? Det rett og slett en pall! Dette ikke et ordspill om at jeg ikke fortjener å havne på pallen eller noe sånt, men Nei, sånn. Dette en pall jeg fikk. Jeg bestilte en vare på internett. Ja. Og den skulle komme I posten, og det gjorde den. Og med seg med på kjøpet fikk jeg denne. Jaha. Jeg har ikke betalt for den. Så ikke spesifisert på fakturaen. Den kom som en gratis, et gratis medfølgende produkt. Og jeg føler ikke at jeg kan forsvare annen. Jeg får ikke brukt den til det en pall skal brukes til. Jeg vet ikke hva jeg egentlig skal bruke den til. Pluss at jeg aner ikke hva jeg skal gjøre av den, så jeg tok den med hit. Ja. I håp om at noen andre vinner dagens program. Det du har I hvert fall løst oppgaven. Ja. Kristoffer? Ja, hei. Takk for at du kjenner meg igjen. Hva det? Ja, det ikke du som kokken? Jeg har med meg nemlig vitnemålet mitt. Fra det kongelige norske musikkonservatorium, som en av Norges aller høyeste musikkutdannelser, hvor jeg fikk plass I 2005 etter noen vanvittige opptaksprøver. De tar jo bare inn to vokalister per år. Dette året tok de bare inn Frida Onnevik og meg selv. Men man må gjennom noen opptaksprøver, som sagt, for å komme inn på dette studiet. Og da jeg skulle ta min opptaksprøve, så hadde jeg lite eller ingen peil på musikkteori. Men jeg hadde en eksamensvakt, som var en gammel fiolinist, som hadde veldig mye kunnskap om musikk, men veldig få venner. Så da gjorde vi en lokal avtale, at han ga meg alle svarene på testen, mot at jeg tok en øl med han, etter at vi var ferdige. Så jeg har rett og slett juksa meg inn på musikkonservatoriet, og fått masse stipendpenger fra staten. De kan bli trukket tilbake, du vet. Som sagt, jeg har ikke vært så mye på TV før, så jeg vet ikke. Du, dette fantastisk, Kristoffer. Tusen takk. Ja, absolutt. Henriette Stenstrup. Ja, nå... Hva det du ikke fortjener? Føler jeg at det mye bra her, så jeg gruer meg litt. Jeg har med et kort. Hvor det står, kjære Henriette, gratulerer med baby. Det et gammelt kort, altså. For jeg har ikke baby. Nei. Nå. Kos deg I permisjon, blant annet med dette livstidsabonnementet på TV2 Sumo. Stor klem fra Andreas og programavdelingen. Ja. Dette fikk jeg da jeg fikk barn, I gave av TV2. Og så etter ett år, så virket det ikke lenger. Og da sendte jeg en mail til serviceavdelingen I TV2 og sa «Hei, jeg fikk livstidsabonnementet på TV2. Kan dere fikse det? For det virker ikke nå». Og da fikk jeg et svar fra kundeservice. Ja. Og det så sånn her ut. «Så vidt jeg kan se, fikk du et sumo-gul årsabonnement. Henriette Sen. Jeg vet det av brukernavnet mitt, da. Jeg vet ikke hvem Hatlevik dersom du tror at han kan ordne et nytt gavekort til deg, så må du I så fall ta det på han. Vi deler ikke ut gratis gavekort I hytt og kommende. Vennlig hilsen, Øyvind.» Så Øyvind synes hvertfall ikke jeg har fått det, da. Det tung tilbakemelding å få. Veldig, veldig tungt. Ja. Øyvind hatet meg. Ja, deilig. Martha, hva har du med som du ikke fortjener? Ja, jeg... Jeg legger ned den, så... Ja, du kan legge den, ja. Jeg har med meg humorprisen. Liv, skal vi bare ta oss priser? Da må noen jenter få klare seg ferdig her. Humorprisen 2020/2021. Årets morsomeste på TV. Den jeg med meg. Ja. Og jeg har tenkt at... jeg synes ikke at jeg fortjener bare én. Sånn jeg utførte denne oppgaven. Jeg synes det helt ryddig. Men bra, bra løst. Fint det. Da mangler vi jo bare deg, Livet. Ærlig, deilig å være her. Ja, herlig, Livet. Nå du spent, tenker jeg. Nå vi spent. Jeg har tatt med denne.
som for sier dere ikke sånn åh. Ja. Den har jeg. Ja, det jeg vil jo vite om du har laget den selv. Du skjønner jo at det et av barna mine som har laget den, min mellomste. Hun har kommet hjem med denne til meg. Det en papptallerken, eller en fisk, skal det visst nok være. Jeg fortjener ikke den, synes jeg ikke. Nei. Jeg fortjener bedre. Hvis jeg skal oppsummere alt jeg har gitt dem, så det, vi snakker, det verdi for mye, altså, Atle. Ja. Det liksom sykler, og da mener jeg sparke, balanse og med støttehjul, og uten. Det våtdrakter, airtrack til hagen, altså liksom you name it. Så får jeg den her tilbake! Ja, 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 ja. Hva dette? Kjenner du meg ikke, eller? Hva er det mamma vil ha? Hva interesserer mamma seg for? Ja. Ikke dette! Nei, det ikke det. Det ikke det. Er det noe som vil ha det? Ja. Du kan jo begynne å tenke på noen poeng, da. Jeg skal begynne å tenke på noen poeng, ja. Jeg er villig til å være, bare for at Espen skal være helt skråsikker på at han ikke får med den pallen hjem, så skal du få ett poeng. Oi, ja. Takk. Og ett poeng minst, bare sånn at du vet. Ja, jeg skjønner det. Det så da bare for å avhjelpe deg med den pallen din. Og så skal du få 2 poeng, Live. Og det veldig godt betalt. Synes jeg absolutt. Og det enda bedre betalt for deg faktisk, Henriette, for du får 3 poeng for det abonnementet. Ja, takk. Og da gjenstår det egentlig bare en fra Stord og en kokk. Nei, men det vel ingen tvil om at kokken stikker av med 5 poeng i den første oppgaven. Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery Plus, og tiden den starter nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.